Antes. Jeg håper han ikke tar med. Jeg håper... Jeg det er ikke du kommer med. Jeg tenkte meg oppe i det vannet der. Det har jeg jo. Og det tror jeg ikke han. Ja, nå har jeg vært for det. Han slår det. Nei, jeg er ikke sikker at han tar det. Han ser det til meg. Skal jeg ikke slå han da? Å, han der skal ut i lavaen. Han tror jeg skal slå han en gang og bare da dette ut i lavaen. Har du ut dette? Men han slår jo. Jeg begynner å slå han på forhånd. Farsken, det går ikke. Nei, jo. Går det ikke han slå han? Ikke før du kom ut til kobwebben her. Så jeg skal dette rett opp i vannet så jeg ikke blir skadet han. Jeg skal slå han rett ut. Da er din mamma. Å, seriøst. Han står rett for meg, det ikke skjer noe. Ah! Ah, men da han skal på fotballtrening. Og så før jeg kommer tilbake. Da skal du ha lagt ut en video. Minst! Ja, jeg håper. En. Han der kan brenne i lava. Jeg vet å ta på meg alle tingene. Nei, kom på den døren. Jeg klarte det! Seriøst? Ja, inne i lavaen der. Jeg har klart det en gang før. Det er jo one line her. Å, herlig, Ola. Ola, skru. Nå skal jeg se på snømannen. Jo, there's nothing here. Just jump off. Ja, jeg skal jump off på en mye kulere måte, da. Yay! Åh, det gikk ikke. Yay! Respawn! Au! Oi, kult. Vi har forandret litt her mens jeg var bort. That's not good. Jeg er ferdig med taket, da, men... Jeg har på sånn stavlet. Oi, har vi så mye mat? Ja, så er det der ting som kan gro. Nå skal jeg ta stein og bygge materialet. Oh, har vi fiskestang? Du, også må ha en ting som er sånn for challengeen da. Sånn, to stone bricks og sånn. Og jeg har sånn at jeg kan skrive ut challengers på sånn lapp. Ting. Ja, og så tar vi sånn, og så kan vi ta sånn her. At du skriver masse sånn skits. Hvor? Se da! Jeg vet ikke om det er mye, snur meg. Jeg er ikke ferdig. Jeg er ikke ferdig, sier jeg. Er du dum, eller? Seriøst, jeg kan ha kroken min på bunnen av havet. Nice. Og så holdt jeg ikke hva som skjedde oss forrige gang, hvordan? Ja. Jeg sa at jeg hadde på pause, vet du? Og mens skjermen min fortsatt gikk, og så sånn en creeper fant plass, mens jeg satt pause og stod inn i boden da. Så sånn pause imens, og så sånn en creeper eksploderte da, tingen lå der. Men så forsvant dem jo, så det går slutt av vannet som visste av. Superwolf, det høres litt ut som direwolf. Funny. Just try to be normal. Oi, døy. Farsken feil, ikke noe fisk kan duppe nå, men det er så mye lag på serveren her at det ikke funker. Det er serverlag, det er ikke PC-lag. Det kan det ikke være, da. 8 GB RAM, det er alt for mye til å være PC-lag. Bra, Snøvann. Ikke ta meg, også må jeg lage en spade. Hvorfor trenger vi deg? Jeg har allerede puttet opp i sånn cirka... Vi skal lage oss to spader, en til meg og en til jeg. Jeg tar på vanskelig, på grann. Ja, det er sånn. Ja, det er på lett. Nei, det er en spader kvar. Hva er det da? Det er jo oppi der, da. Ja. Skal vi det. Nei, det må vi ikke si på recording. Hva? Nei, husker du ikke hva vi snakket om på skolen? Vi må ikke si det! Hva da? Vi må ikke si det vi har tenkt å gjøre. Det sier vi etterpå. Vi kan ikke si det nå. Og så blir du ikke svar deg, hvis du slår deg, så blir det ditt. Nei! Det er ikke sant. Jeg vil gjerne se deg at de blir sur. De liksom bare blir skadet, så springer de. Skal du se hva de står på, så får de det sin hele tiden, sånn. Skjører jeg meg? Nei!
Jeg vet det, jeg har prøvd det. Oi, så herlig. Oi, dæven, hvor mange er det? Nå er det 5 større. Jeg skal bruke opp spaden min, da. Hva er det? Hvis vi også dreper den, så får jeg snowballs. Nei, men det er dumt. Vi får bare én blokk, altså. Oi, jeg fikk meg gå. Jeg brukte opp spaden min, da. Wow, jeg stod rett inn i... Hæ? Jeg ser hva som står på, ok. Ja, der er det bra pinne. Du har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 snekker pluss 6. De gjemmer det. Du må gå ned for å gjøre det. Ja, 3 kom! Ha, jeg traff det! Au. Du har 3 kom. Ah, ikke ta det, supercell da. Her er jeg en øye her. Hvorfor ikke jeg ta nå? Det er sånn at det gjør vondt. Au. Sking! Ok, vi må lage flere trapper. For vi må ha en trapp her. Skal jeg få gjøre det nå? We need a stairway. Nei, stairway here. Right here. Stairway. We need a stairway. No. Jeg skjønner fremdeles ikke hvorfor ikke vi spawn mobs. Ja, jeg er ferdig på grass. Ja, jeg hadde 4. Jeg har 25 snøblokker nå. Ah, skal du lage en kiste der? Hopp grass. Jeg skal se om det er noe spesielt her. Ah. Jeg tror det er. Du, skal du... Faen! Du, sa han da. Og da sa han igjen, faen! Ja, det er nok. Det er sånn. Ja. Du, hva er det her til? Jeg fann. Au. Ok, nå har vi litt problemer her. Dessverre... Det pleier ikke å være sånn, så... Og hva skjedde? Nei. I don't know. You got robot. Boys. Jeg vet det litt dårligere, altså. Hva vet jeg? 64. Det ligger en stack av diamanter inne her. Her ser jeg skor. I kista. Åh! Skal jeg ta den med? Ja! Ta den da, så ta den i kjapt! Hva klarer du? Hva andre kan ta den når som helst? Jaha! Ja. Du tok det? Ja! Der er det 64 diamanter. Det var ikke så mye. Det var mer 12. Men ligger ikke ut denne stack av diamanter. Wow, det er langt det. NEI! Warcraft? Uh-oh. Hva er du ut for? Åh, jeg skal gjøre det mulig. Nei, det er ingen, det er ingen. Du, ramlet du ut for med... 12 diamanter. Jeg vet ikke. Hei, jeg er bare... Nei, tett svar. Ja, men det er ingenting her. Jeg håper ikke, jeg gjør det. Ja, ja. Melongru. Mener jeg pumpkinen. Og jeg har lyst til å gjøre noe morsomt. Jeg skal gjøre noe morsomt nå. Hva vil jeg ha på meg? Jo, jeg vil være eplemannen. Jeg tror det går. Jeg kommer til å se meg. Shit! Ah, det funker ikke. Oi, det var ingen vi spawner mest da. Ok, det var noen da. I want an apple. Ok, jeg vet hva som funker, vet du. Sapling funker. Bygger du på at du ramler ut for så mange diamanter? Jeg håper ikke, men jeg er på spawn. Nå er jeg tilbake. Skal vi se. Jeg vil være kaktusmannen. Vent da! Jeg forstår ikke hvordan du lager det her. Hat. Litt bedre. Jeg er kaktusmannen! Vær så snill, ikke gå i nærheten av meg. Å nei. And I'm joking. Oh yeah. I wonder if...
Nei, han har aldri pålogget den. Slash warp bobs, er ikke det? Wow, wow, wow! Warp! Nei, jeg vil ikke dit, jeg vil ikke. Med mobs? Kanskje? Mobs. Jeg skal gjøre det. Sånne som vaner og sånn. Er det? Ja, det sykt ærlig, Svarte mine. Wow! Jeg dør. Shit! Shit, det er ghost her! No! Hjelp! Wow! Det er ikke bra! Wow! Creeper! Creeper! Faen, hvor er det? Wow! Hvor er dere? Wow! Han er droppet med! Yes, jeg kom med bein! Slash warp. One line! Se kista! Hva som er? Det er bein. Ja, jeg fikk gunpower da. Hva som sprykte på? Jeg fikk to bein, så var han som daua. Det er smert. Jeg kan bare adding. Jeg går tilbake. Hjelp! Hvor er steinøksa mi? Ja, jeg vet det, men hvor var det å ta? Case butter! Men hvor er sverdet? Har du to sverd? Ja, men velkommen til home. Jeg er poisoned! Nei. Der burde vi good. Try sverd, Selda. Har du sverdet? Fikk du sverdet? Ja, det her er ikke good. Det her er absolutt ikke godt. Slash. Går det noe til melon? Wow. Jeg healer meg selv, ok. La oss ei litt mer! Hvor er sverd? Du skjønner ikke noen slipper bue! Hvor er sverdet? Hvor lå du sverdet? Nei! Jeg tør når du kom inn! Jeg tar tingene dine. Jeg har tingene dine. Ja, men bygg noen sverd. Det er super selv da.